Nå er vi på vei ned Besseggen. Så det er litt eksponert her, men det er bare å ta det med ro, egentlig. Det skal være litt kløning. Ja, det har jeg spist. Avbrutt fasten etter 22 timer. Etter at Ali fikk litt sukker i blodet, så ble det fart på han. Det er bra. Utgangspunktet for turen over Besseggen er Gjendesheim, som ligger ca. 260 km nordvest for Oslo. Kjøreturen dit med bil tar om lag 4 timer og 15 minutter. Man følger E16 til Fagernes, der man tar av til høyre mot Beitostølen, og videre over Valdresflya før man ankommer Gjendesheim. Alternativt kan man ta Valdresekspressen buss, som går fra Oslo til Gjendesheim daglig i sommersesongen. Se nor-way.no for nærmere informasjon. De fleste tar båten inn fra Gjendesheim og inn til Memrebu og går tilbake over Besseggen. Dette kan være lurt for å slippe å stresse med å rekke en ferge på vei tilbake. Vi valgte denne gang å gå motsatt vei, altså fra Gjendesheim og til Memrebu. Man følger stien bratt opp til Veslefjellet, før man kommer til Besseggen, der Eggen blir brattere og smalere, samtidig som man har en fantastisk utsikt innover Jotunheimen, og med grønne Gjende på venstre side og mørkeblå Besvann på høyre side. Når man har passert Besseggen, er man halvveis, og resten av turen mot Memrebu er variert, med en god del stigning før det bikker bratt ned på slutten. Husk at du må rekke fergen, eventuelt kan du overnatte på Memrebu. Alle er i gang på dagens etappe, Besseggen. Stige toppen av Veslefjell nå. Klarer du det? Pass på høydeskrekken! Ned Besseggen. Ali er noen meter nedenfor her. Vi har en fantastisk utsikt utover Gjende mot Bessø, masse 2000 meter. Det kan nesten ikke bli bedre vær. Du kan gå først. Ja. Altså. Ja, så det er jo litt eksponert her, men det er bare å ta det med ro, egentlig. Absolutt. Bare se hvert sted her. Hvor du setter beina, ikke sant? At det ser ok ut. Der, ja. Snu meg litt. Ja, det er kjempefint. Og så? Litt mer til venstre med den, kanskje. Der. Ja, den er fin. Og så? Du har gode tak nå. Ja, det er fint. Supert, bra. Bra. Bra jobba. Skal være litt kløning. Ja. Det er bra, Ali. Her er vi, akkurat halvveis på veien. 7 kilometer dit, 7 kilometer dit. Vi startet herfra, gikk opp, nesten ren motbakke. Så gikk vi ned Eggen, som er baki der. Etter at man passerer Veslefjellet, som er høyeste punktet her. Og så går man ned Eggen, og så ser vi at vi er på det laveste punktet. Her, hvor man har de vannene. Skal vi videre, så ser man at det er litt stigning og nedover, og stigning og nedover. Helt til Memrebu, som man kan se tegningen til der nede. Det er viktig at man passer på å rekke den båten hvis man velger å gå denne veien. Det er egentlig finere å gå denne veien, og det erfarte vi nå.
Fordi da ser man nedover og får den fine utsikten nedover eggen. Men det er litt skummelt hvis man har høydeskrekk. Så det må man passe på. De fleste velger å ta båten inn, og så går de tilbake, for da har de god tid på seg. Da haster ikke. Det er ikke noe båt å rekke. Det kan du bruke for all del 10 timer på å gå tilbake hvis du vil. Fasten etter 22 timer. Jeg har gått ned, gått opp her snart 5 timer. Ja, brukte i hvert fall 2000 kalorier, om ikke mer. Så jeg tok en banan og en sånn dessert, sånn cookie-aktig. Så håper jeg på at jeg får mer energi i beina for å gå ned. Her ser vi surtningshue. Ganske heftig fra denne siden her. Det føles ikke ut som det er en sånn topp man går på når man går på surtningshue. Fra normalveien i det minste. Men stille. Så nå har vi ikke så lang vei ned igjen til Memrebu. Tipper cirka 1 time, kanskje 3 kvarter, litt usikker på farta nedover her. Båten går 18.50. Klokka nå er 17.50, tror jeg. Who will carry the boats, my son? Skal vi se, vi har vært ute, her må du klipse litt, vi har vært ute i 5,5 time. 5,5 time, altså. Ikke gærent, distanse 16,4 kilometer, det var helt fra parkeringsplassen. Ja, for det er 1,6 kilometer inn til Jensheim, da. Der var det etter. Og så, ja da, og det ble ganske mange høydemeter. Hva var det det ble? Var det 1100 og sånn? Det var mer enn det også. Ja. Jeg kan se hvis du trykker inn den midtre knappen. Skal se, Ali er ikke så teknisk, altså, så nå må jeg liksom intervenere her. Ser du der? Knappen på siden her? Der. Nei. Ok. Dette er et godt tegn på at Ali trenger mer carbs. Ja. Der. 1173. Ja, nesten 1200. 1173 høydemeter. Jeg kan godt løpe opp og ned et par ganger, så tar jeg 1200. Tar du på klokka mi, da? Ja. Så får jeg det til å bli 1200. Så nå skal ferga gå om 5 minutter, da? Nei, 10 minutter, kanskje. 18.50. Ja, klokka er nå 20 minutter. Nei, 15. Oh, ja, ok, det er så lenge til. Vi fikk faktisk god tid. Vi kjørte jo ganske ok tempo ned. Etter at alle fikk litt sukker i blodet, så ble det fart på den. Det er bra. Jeg kunne tatt messeggen tilbake. Så. Da tenker jeg at du faktisk gjør det. Any day, any time. Ja, kan du si det til kamera? Jeg hadde tatt messeggen tilbake da. Bare nok carbs, nei, kalorier og mat. Any day, any time. Mm. Det er flaks at jeg har mat i sekken, for da kan han spise dem. Og så kan han bevise. Okay. For ellers er dette tomme ord. Tomme ord gjelder ikke. Du vet? Gi meg mat. Ja, I do it. Ja. Greit. Straks på ferga. Nå er vi spennende på om vi må innom Jentebu, faktisk. Det hadde vært interessant å se om Trygve var der.
faktisk. Det hadde vært litt komisk, rett og slett. Men han har ikke svart på meldingene mine, så jeg litt... Jeg ikke bekymret. I Svartdalen det ikke mye... Der det ikke mye stråler av noe som helst. Det ikke solstråler eller mobiltråler. Det jo litt folk som skal videre. Hei, sånn. Vi satt i Memrebu. Nei. Vi satt i Gjeldesheilsvelse. Ja. To? To stykker, ja. Sånn går jeg ikke til fjellet. Ja, dere må være med inn til Gjeldesbu. Ja, da skjønner vi logikken i våttiden, da. Ja. Sjekk hvem som sitter der borte med oransje jakke. Det må være en forbryter som er på rømmen. Hyggelig overraskelse, ass. Har du mistet her? Hæ? Jævlig kul. Damen hadde aldri trodd, ass. Det er helt rått, da. Ja, du hadde vært for sjukt, du da. Hadde ikke trodd at du skulle på tur i dag, ass. Nei, det hadde ikke jeg trodd. Fy faen, ass. Den natta var ikke kul, ass. 10 minutter søvn pluss 2 timer, eller? Ali, ja. Men det rått med deg, da. Ali sitter, jeg tror han gikk inn, for det ble litt kaldt. Ja, det ser ut som det er nærmest hele fjellsiden som bare har løsnet. Det ser jo virkelig sånn ut. Noen bra kommentarer fra Tryggvær om at det hadde vært litt kjipere å ligge i telt oppi der. Det er ganske massivt da.